Gå inn på Kittunes og la den uendelige underholdningen begynne. Bobileventyr. Hæ? Se! Se så mange! Kom igjen, få se! Wow! Se, den skinner! En fantasy-diamant! En skatt! Det er godteri, sant? Hei! Leter dere etter en skatt? Hæ? Denne hjelper! Dette kartet leder dere til den fine røde rubin. Over det store turkise, legenden om eventyret Chupeta Jones påstår at det var en av... Greit, eventyrere! Vi drar og finner skatten! Wow! Ja! Yeah! Yeah! Så stilig! Med en kano og en sykkel! Og en seng man kan sove i! Ok, vi drar! Bare bli her, dere. Man kan bli bilsyk. Det er farlig på eventyr. Vi kjører i en bobil. Eventyr er vår stil. Fortere! Og er vi fremme? Se på husene. Så fine og skinnende. Å, jeg må skikkelig tisse! Kom igjen, Koali. Denne veien! Vent på meg! At de blå trærne er denne veien. La oss gå tilbake til bobilen. Nei, hei. Vi må finne den runde ledetråden. Og skatten. Jeg fant dem. Jeg fant de blå trærne. Sikker? Og ledetråden? Det er ikke noe her. Man skal gå to skritt til høyre, og så til venstre. Høyre, høyre. Venstre, venstre. Vi er tilbake der vi startet. Det er jo faktisk ikke noe her. Kartet er feil. Så vanskelig det er. Vi finner aldri den fine rubinen. Eller det store turkise. Se på den kule greia jeg fant. Den runde ledetråden. Ja! Yeah! Yeah! Vi må følge ledetråden. Skynd dere til bobilen. Koali, er ikke det bobilen din? Bare glem det. Dere veltet nesten i bobilen, og dere kunne ha skadet dere alvorlig. Vi mistet ballen. Og skatten. Nei, se! Skatten! Den må være der, skatten! Wow! Det er den fine røde rubin over det store turkise. Det må være den. Så fint den er! Helt nydelig. De trodde på det med Chupeta Jones kart. Jeg vet ikke, men det er så stille og rolig her nå.
lette sommerfugler. Er du klar? Nå skal jeg endelig få se hjertesommerfuglen. Cryfile-episoden i går var fantastisk. De snakket om ufoer og marsbøre og sånne ting. Hei, hvor er de andre? Jeg sa jo at de måtte komme tidsnok. Du er jo alltid sen. Ok, men det er den eneste tiden av året vi kan se hjertesommerfugler. Jeg kan ikke komme for sent til noe så utrolig. Nye pyjamaser. Så fine. Bilde. Det er pushen vi bruker ved spesielle anledninger. Vi må skynde oss, ellers går jeg glipp av anledningen. Quali, hva har skjedd? Jeg finner ikke bobilen. Og Kao venter på meg i den. Beklager, men det er sikkert noen i Fantasyfjellet som kan hjelpe deg med å lete. Vi går. Men, Pandy, du kjenner jo skogen så godt. Du må hjelpe Quali. Men jeg vil se sommerfuglene. Kom igjen, Pandy! Ok. Hvis vi skynder oss og deler oss i grupper, så rekker vi kanskje å både sommerfuglene og hjelpe Koali. Hva er det siste du husker om bobilen? Jo, jeg husker... Jeg parkerte ved et tre! Hvor i skogen? Please, fokusere litt mer. Hæ? Unnskyld, har ikke spist frokost. Her, Nala! Her er det epler! Herlig! Piknik-tid! Vi har snart hitover. Au! Jeg fant diamantsmokken! Kemi, fortell mer om marsboerne. Jeg vil ikke skitne til den nye pysjen. Marsboerne beveget på seg og lagde rare lyder. Og hvordan fant de dem egentlig? Det å finne en ufo er superlett. De legger igjen spor på bakken, som de der. Og de har blendende lys, som de der. I tillegg så gjemmer de seg ofte midt i skogen. Som den der. Marsboere! Pass på! Hvorfor løper dere? Stakkars Kao. Hvor er han hen? Ja. Så får jeg visst ikke sett hjertesommerfugler. Marsboere! Gjem dere! Marsboere! Den spesielle pushen min. Ok, nå er det nok. Jeg leter ikke mer. Men Pandy, marsboerne har jo Kao. Hvilken marsboere? Nei. Jeg prøver å hjelpe, men dere tar det ikke seriøst. Jeg går for å se hjertesommerfugler. Nala er sulten, Gigi på piknik, og så marsboere. Jeg prøver å hjelpe dem, seriøst, men de er helt håpløste. Der er de! Hjertesommerfuglene er bak haugen. Pan! Pan, du skremte meg. Koalis bobil. Stakkars Kao er nok kjemperedd. Men vi er så nærme sommerfuglene. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg er ikke redd for marsboeret. Jeg løp bare fordi dere gjorde det. Marsboeret! Kao! Hvordan kom du deg hit? Pandy, du fant Kao! Men hva med sommerfuglene? Du og Kao er viktigere for meg. Jeg er så glad i dere. Magic Tears! Wow! Uansett, marsboeret er ikke virkelig. Marsboeret! Se, Pandy! En hjertesommerfugl! Wow! Så klart! Hvorfor skjønte jeg ikke det? De liker å dra dit til der lys. Wow!
Julebildet, del 1. Hallo. Hva er det du gjør, Wendy? Jeg leter etter stjernebildet som ser ut som en blå stjerne. Det vil jeg jo. Kan jeg bli med? Ja da, bare kom opp. Og til høyre kan man se regnbuestjernebildet. Kult! Det har så mange farger. Gravitasjonståkeisen er litt mot venstre. Gravita hva? Og bare glem det. Jeg kan se månen. Hva? Men jeg kan faktisk ikke se det blå stjernebildet. Jeg vet det. Ikke jeg heller. Det stjernebildet er det eneste jeg ikke har fått tegnet. Det er så langt unna at man ikke ser det. Natta da, Missy. Jeg prøver igjen i morgen. Hva er det som skjer? Vent! Det blir bedre fra denne siden. Men jeg har allerede et sånt bilde. Hei! Hæ? Vet du hvor det fryktelige bråket kommer fra? Ja, det er Missy. Hun har fått en av de gode ideene sine. Missy, seriøst? Missy! Du bråker veldig mye! Og jeg prøver å få sove! God morgen, Wendy! Hold hammeren, er du snill! Ok, nå kan du gi meg den. Ferdig! Nå har jeg brukt hele natten på å lage deg et romskip! Nå har du muligheten til å reise ut til det siste stjernebildet ditt. Og vi kan arrangere turer ut i rommet for alle! Greit. Etter noen siste justeringer, kanskje. Missy, det ser ikke ut som det kommer til å virke. Men tusen takk! Du er en god venn. Der trenger ingen justeringer lenger. Bare se på den! Ja! Det er til og med en bruksanvisning her! Tagg et bilde av meg her. Er vi fine, eller? Se på romskipet! Det skal til å ta av! Wendy! Nei! Hva gjør dere to her inne? Jeg vet ikke hva jeg trykket på. Slutt å gråte! Skynd dere! Vi må ut nå! Jeg er et geni! Missy, hva var det? Wendy? Lena, Lady og Lulu har reist ut i verdensrommet. Åh, er det sant? Hvordan kommer de seg tilbake? Tilbake? Vel, tilbake! Du har rett! Hvordan kommer de seg tilbake? Det var skummelt! Flaks at vi ikke lettet da! Vi havnet nesten i verdensrommet! Det er mørkt ute allerede! Denne dagen gikk veldig fort. Lena, det er ikke kveld enda. Vi er i verdensrommet! Cry babies, magic tears. En verden av vennskap og magisk glede. MT, cry baby.
tilbake. Jeg ville jo bare at Wandy skulle få se det blå stjernebildet sitt. Er det der bruksanvisningen, eller? Vi må lese den. Der står det helt sikkert hvordan vi får romskipet ned. Men hvordan hjelper det dem? De er der, og vi er her. Jeg er sikker på at en av de knappene får oss hjem igjen. Men hvilken? Det vet helt sikkert Missy. Vi er i verdensrommet. Au! Ja! Cryfonen! Katie har et nettbrett, sant? Vi kan ringe! Det er Lina, Wendy og Lady! De er på nettbrettet mitt! Ja! Hei! Godt å se dere! Ikke vær redde. Vi får dere ned. Hvordan? Det er jo ditt romskip. Hva skal vi gjøre? Ok, ta det rolig. Romskipet har fargede knapper. Dere må trykke en kombinasjon for å lande det. Det er veldig viktig at dere gjør det samtidig. Følg nøye med. Dere får bare 3 forsøk før dere går tom for Magic Tears-magien. Kombinasjonen er rød, rød, blå, grønn, rød, grønn, blå, gul. Ok, det er forstått. Jeg skal trykke rød, rød og blå. Lena trykker grønn, rød og grønn. Og Lady trykker blå og gul. Er dere klare? Klare for hva? Ja! Nei! Første mislykkede forsøk. Din skyld! Ta det med ro. Dere har 2 forsøk igjen. Kom igjen! Denne gangen skal vi klare det! Nå! Men, hvor er den? Jeg finner ikke den gule knappen! Andre mislykkede forsøk. Forsøk igjen. Jeg har det. Der er den. Den gule knappen er på gulvet. Nei! Nettbrettet er tom for strøm. Jeg brukte hele morgenen på videoer om å dyrke løk. Hvor er den, Missy? Jeg kan ikke høre deg. Hvor er knappen? Nei! Vi mistet den. Vi får ikke en koblet til igjen. Hva er det, Lulu? Gulvet! Det er jo en stor gulv. Ja! Ok, klare? Nå gjør vi det sammen. 1, 2 og 3! De kommer aldri tilbake. Hva er galt, Wendy? Jeg var så nærme det fine blå stjernebildet. Men jeg fikk aldri sett det. Lulu, hva har du der? Wow! Wendy, Wendy! Se på bildene mine. Det er de bildene Lulu tok. Er det sant? Det er det blå stjernebildet! Fra nå skal dette stjernebildet være kjent som Lulus stjernebilde!